Definitionnement le règle. Définitivement, les règles vous donnent une priorité, reste, sur le R et le point, et R ou Velge, Reike Velge. DR est Forschung Mrode. Il faut dire DR spécial, DR Velge Vons Gulli, ou optimiré, via la Desnakatom de Poden First Capital. Nous via Snacket optimiser et optimiser over beschlutning modern job ta first et leur modern andre sodea vel de vans gulli spécial visiter un cartuar ganske mang rovar ganske mang producteur du ar en setup time mais l'homme dit forcheli job t'as une vis du started project mais un slags product ou du but il est un net product là a du ien et problème du ar en forcheli setup time for a start ien pour machine so via la liste n'est qu'un exemple for vis du lag brus des go grad vis du lag du RN faux des go fel des fautes for vask for RN Rensk et le machine vis du ville lag brus fra apelsin brus style apelsin mus style en multifruit mus mais vis du ville go fra coula style apelsin mus juste du RN problème. So de avel de vans gulli vans les visuis le sedem et mathématique de ar optimering ou de ar vel de vans gulli et praxis men av podien kurs vis cal bar se po nun faux regler de ar vel de enkelt ting sun fornuft veldig enkelt det bare at dere får en idé om hva kan gjøres men det ikke hva vi gjør i praksis så vi antar først vi antar at vi har en list av jobb A, F, A, B, C, D, A til F R er først i køen og F er sist i køen ok. Hver jobb en tidsfritt, så nå den jobb må gjøres ferdig. Og ille point er at vi prøver å overholde den frist. En størrelse på hver jobb, så vi gitt. Så vi snakker om timer. Litt point om det. Så hvis vi skulle, vi har snakket en par ganger om nummerfordeling. Og hvis du gjør gjennomsnitt av antall timer for å gjøre ferdig en jobb, da er du størrelse av jobben. Men for eksempel hvis du snakker med en bilmekaniker, og du spør for å reparere en bil for samme ting, hvis on får et problème, du kan få veldig lang tid. Hvis du spør on hvor lang tid for å bytte det, kan skal se 15 minutter på en gjennomsnitt måte. Men hvis du har masse rus, tout det tar tid og sånn, det kan ta en time, 4 ganger mer enn vanligvis. Så størrelse på hver jobb, det er i praksis et stort problem å regne. Så det er en stor point, det er bare litt ekstra informasjon. Og i dag, så vi tar det veldig enkelt, vi har en liste av produkter fra A til F. På hver produkt vi har to ting, vi har nå den må gjøre, på hver jobb vi har to ting, en tidsfrist, nå den jobb må være ferdig. Og vi har en størrelse, så hvor lang tid tar den jobb. Og vi skal bestemme rekkefølge. Der er vi.
So these are typical examples. So we are sex yotra atil f. We are then first some your fadi tretimer, nitimer, fi retimer, femtimer, so or for meaning. So the sterols for you are they are fi retimer, or then move your fadi i tretimer via sicket then the file. So first come, first save. Pour data, we say FIFO, first in, first out. Here, we can also first till mela, principe. So, un quel que ordning, so the manner at first in, ce que we serve first. Men first, I reconnaît vis, dégâts reconnaît vis, un coup résultat. Des enkel fostur point building enkel gun Robinson kommer tidli bitat first mais c'est le gri vi den kan ya amuliat den asterica so vi kan udgo vel de vit forskning que job som avel de vitti au son master mer mais schlick méthode OK. So the manner that you are A till F, so du scalfo job fra A, B, C till F, mais je lis que FIFO mota. Due date. Vi urne jobber etter tidsfrist. OK, so vi starte med job som aster mest. Som aster mer. Så vi starter med jobben som skal være ferdig først. Veldig enkelt. Det kan føre til at mange jobber blir forsinket. Jeg prøver å forklare det. Du skal unne med de som må være ferdig først. Hvis du er forsinket for den andre, du skal på engelsk diffuse forsinkelse på hver jobb. Så det litt som en tog. Hvis den første signet, den andre blir signet, og den tredje blir signet. Fordi det en typisk sak. Vi kan se der rettferdig. Den som står mest blir tatt først, men jeg vet ikke hvis jeg stor meninger å snakke om rettferdig. Der vi en eksempel med data fra vi har allerede sett på. Så due time viser at alle jobb under i forhold til tidsfrist, så A er må gjøre ferdig 3 timer, C i 4 timer, B i 9 timer, E i 11, D i 15 timer, 9 i 1 timer. Så vi starter til 0, det 10 timer, ja, vi for sign av 1 timer, uansett. Den er 1 timer også, så vi så at den er på en måte diffusere. Så der har vi goûté, så den er riktig. Så som vi goûté der den også gjør ferdig fordi vi litt sjanse. Men hvis for eksempel den må gjøre ferdig klokka om 10 ord om 10 timer i stedet av 11 timer, den blir for sent. Og da det for sent, og selvfølgelig for sent. Så hvis vi for sent en gang, det skal diffusere seg i hele jobb. Der vi litt sjans der, fordi den litt spesielt. Fordi vi trenger få den veldig litt. Den veldig litt. Så. Shortest process is time. Så kortest jobb først, lengest til slutt. Veldig enkelt. Ok, så da det kanskje bra for stor. Vi kan også det enkleste jobb, fordi de som tar for tid er vanligvis de enkleste jobb, så vi gjør enklest inn først, og vanskeligst på slutten.
digerofte små men stor forsinkelser. Sorry. Det faktisk problematisk hvis en jobber kommer underveis. Så vi prøver å gjøre ferdig de enkleste mer jobb fortest mulig, men å stå de store på slutten, men selvfølgelig, hvis vi er for sent, det blir den største jobb som blir for sent, og derfor vi skal ha store forsinkelser. Det er et eksempel. C, tu as barre un timer au lieu fadi, B, tout timer, E, 3,5, A, O, F, fier timer, O, D, fem. Sur des A, des rebords. So, we start min first. Tu as barre un timer, so, we are go it is frist. Ni timer, den andre, we are go fourchette. Then, tredje, der vi fortsatt gode. Men der har vi en stor forsinkelse på denne. Fordi den ble ond i forhold til tid for å gjøre det, ikke i forhold til remaining work størrelse, ikke i forhold til tidsfrist, så den veldig, veldig sent, 7,5 timer. Og samme på den siste. Så vi forstår at det kan være lurt, for eksempel, å bytte de to siste, for eksempel. Hvis du bytter de to, du kan spare mye forsikkelse. Slags. Slik differensen mellom tid som gjenstår for å gjøre jobbet ferdig, og tidfristen. Så, veldig enkelt, vi skal ta jobb som står mest først. Ja, eller med min slik, så de som står mest. Det gir mange forsinkelser, små forsinkelser. Ok, så vi prøver å bli og gjør de som står mest først, men hver gang det blir litt forsent og litt stund. Så der vi beregner slags og onde i forhold til slags. Så vi har masse små forsikkelser. Ok, vi gjør stopp med den, vi har en time for sent, så da det blir veldig enkelt å forstå. På en måte den blir alltid for sent, en time hvis vi går tilbake der, vi også, ja, vi stå for sent der. Uansett. Så vi starter, ja, og vi ser at vi masse feil. Så det interessant, fordi den, vi ser at den enkleste A til F, Gauss god resultat. Critical ratio. Der det litt mer advanced. Vi en ratio hvor vi dividerer tid fram til tidfristen, så slik, med tid for å gjøre jobben. Hvis critical ratio, critical factor, større enn en, det mener at vi kan ta det med ro. Det er enkelt å forstå. Det mener at vi en tilfredsstand som langt bort i forhold til tid det tar å gjøre ferdig jobben. Så da det går veldig greit. Hvis kritikksfaktor småmålere enn en, da det betyr at vi allerede forsinket, fordi det typisk med jobb 1, hvis du del 34 timer, nei, slags av 1 timer, 3 timer del per 4, vi for sent. Så, det
Mais dans le moteur, il y a tout une preuve au fin un critère, somme in old, tout information, Slack ou Stutter Server. So that a des un critère. Ok? So, for here, pour dire for your example, vita bar en information. Vita eller Jobsterelsen, eller Schlags, eller ingen information vita le bar fra A til F. So dar a de en moteur. Men den, vi provoir en mer complicet facteur, som gi information om tout tout aspect of scheduling meneur à Slack ou Jobsterelsen. So that are intéressant ou débli un point mode Flink ou Fonuti. So we start mais A some sac they are due in 3 hours. 3 timers, des 4 timers, da arvi 3. So, pour den, de la tis fritz ar femten, de la bar fem timers, 3. Also, vi dire, so, dar vi yur, vi yur ek so dorli dar, men po di tout soma a dar, vi de yur vi velde dorli. Så vi ska snacka lite om andra möjligheter att göra scheduling med MRP.